Yeah.
Okay.
Thank you.
የሀር ቡድን ኖርጌ ማገወር እስከልባረሲ አዝያይ ቫር ሀር ዳመለስ ቱክ ማክትን ኦቪ ፕሮቴስተር ተሀር ሁንድረጋንገር ደቪ ፊክ ረፍራ ፖሊቲከር ነባር ታደመሩ ኢትዮጵያ ስካልፎ ኖ ስተት ፍራ ቬስትሪላንድ ደባር አትን ቬስትሪላንድ ሶም የሉ ስከራት ሲግኔር ቶ ቬልሲነት መለስ ኦዲ ሎቨትስ አት ኢትዮጵያ ስካልቫረ ስካል ዲሞክራቲሴረስ ኤተርቫርድ ኦሶ for 100% seeker etervat blir de flere party stat Ethiopia so var so kjempe bra men vi motstå alltid og det vi visste at det ikke skulle skje nå etter 21 år er det samme mannen som jeg protesterte 21 år siden her som sitter i makten hvor er den ansvaren som ligger vestlige land som har lovet etioper at flere partisystem skal komme men har ikke kommet etter 21 år sikkert Jens Stoltenberg var veldig ung den gangen. Kan du tenke deg, kan du forestille seg at det er en mann som sitter 21 år i makten, og så nå de vil tvangssende folk, mens de ikke har gjort jobben deres. Hva tror du om det? Nei, som jeg sa, så synes Kristelig Folkeparti at det er veldig problematisk å inngå en returavtale med Etiopia, nettopp fordi at det i Etiopia er et ikke-demokratisk regime som behandler opposisjonelle og Come on.
Anda tuh,
እነሱ የተሻለ መገናኛ እድልም ስላላቸው ቀድመው ስንሄድ እነሱን መርተው እንደዚህ ብለውን ነበር የምላቅርበው ሌላ እያሉ የሚነግሩን አሉ። እና እነሱ በጣም እየተንቀሳቀሱ ነው። Thank you.